Jeg skulle besøkt en kamerat som bor en stand i Vestre Tote. Men om sommeren har jeg ferie, om vinteren er det holke på vegen. Så jeg fant ut at jeg skulle bruke spark til støtte for foten. Og jeg gikk og gikk og gikk, men jeg fant ikke fram. For du vet det er mye rart å se noen fær etter vegen. På gravgjerde, søppelplass og bakeri og utedass på jorden. Der kan du trykke i fred og ro, men hvis du ikke får til noe, så er det alltid plass for to, og da gjør de det i stereo. Så godt som det gjorde. Da jeg drog i vekk på tur med denne hersens sparken. Skødda var så tjukk at jeg skulle skøre jeg skiver med telgkniv. Så jeg gikk meg bort og fant ut at jeg havnet opp i skreia parken. Det var grått, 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 og jeg fant ikke fram. Det er leit når det ikke går så bra som en hadde tenkt seg. På skreia var det stasjonsby med væveri og sagbruk ned ved elva. Men det var før og ikke nå, om framdriften har gått i stå, så får vi bare tenke på at brød og chips, det kan vi få. Så godt som det gjorde. Jeg sparker jernbanelinja gjennom billet og helt fram til Lena. Siloen draga opp som et fjell framfor postbygg og pole. Der stoppet jeg og kjøpte meg slik drekke som de lager på Rena. Og jeg drakk og drakk og drakk, for jeg fant ikke fram. Og jeg drakk og drakk og drakk, men jeg fant ikke fram. Nei, jeg fant ikke fram.